I denne videoen her så tenkte jeg bare å klare litt opp i måten vi bruker vektorer på i fysikk. For vi fysikere, vi bruker matematikk for å beskrive verden. Og det gjør at vi får en litt egen matematisk jargong, som man kanskje ikke er helt vant til fra den rene skolematematikken. Så det er det jeg tenkte å snakke om i denne videoen her, med fokus på vektorer. Jeg skal vise hvordan vi bruker vektorer, og hvordan vi typisk dekomponerer vektorer i fysikk. Så som jeg sier, er fysikk en matematisk modell som skal beskrive virkeligheten. Og det første som skjer når vi skal benytte matematikken på den virkelige verden, er at vi tilegner tallene våre fysisk mening. Det betyr at vi gir tallene våre enheter ettersom hva de er gitt til å beskrive. Så fysikk-matematikk er en matematikk full av enheter. Og i den virkelige verden så finnes det jo veldig mye rart. Så derfor så må vi forholde oss til mange enheter. Så det er det første poenget. Som fysikere så må vi forholde oss til mange enheter på en gang. Eksempler på ting vi kan finne i den virkelige verden er et eple som faller, en fugl som flyr og en bil som akselererer. Alle disse fenomenene her, tyngdekraft, hastighet og akselerasjon, har forskjellig enhet. Samtidig så bruker vi ikke tall for å modellere de tingene her. Vi bruker vektorer. For vektorer kan vi bruke til å beskrive alt som har størrelse og retning. Hvis vi ser på bilen her, så ser vi at det er helt klart at den har en akselerasjon. Den har en fartsøkning, og fartsøkningen skjer i en helt klart definert retning. Så vi har en størrelse definert i en retning. Akselerasjon kan vi dermed modellere ved hjelp av en vektor. Og det vi fysikere gjør da, er bare rett og slett å putte en akselerasjonsvektor på bilen. Denne vektoren har nå enheten til akselerasjon og peker i retningen bilen akselererer. Vektoren sier oss altså at i akkurat det punktet der bilen befinner seg, er det nå en akselerasjon som foregår. Og det er et annet poeng, for i fysikken så plasserer vi vektorer på helt spesifikke steder i rommet. Vi er som regel ikke bare interessert i at det finnes en vektor, for oss er det som regel veldig viktig å vite hvor denne vektoren virker. Så der skiller igjen fysikkmatematikken seg litt fra skolematematikken, for i skolematematikken er egentlig ikke en vektors plassering så viktig. Men det er den altså her. Så når vi setter vektorer på ting i den virkelige verden for å lage modeller av det som skjer, da er plasseringen til vektoren veldig viktig. Vi kan nå se på fuglen som flyr. Den har hastighet i en bestemt retning, så det er en størrelse i en bestemt retning, og dermed også noe som vi kan modellere ved hjelp av en vektor. Så det vi gjør, er at vi bare setter en hastighetsvektor på fuglen, og hastighetsvektoren den følger fuglen ettersom den flyr. Lengden på vektoren er lik farta til fuglen. Og nå kan vi se på eplet som faller. Eplet som faller, faller jo på grunn av tyngdekraften. Så på eplet så virker det nå en tyngdekraft. Tyngdekraften har en helt bestemt retning. Vi har altså en størrelse definert i en bestemt retning, og vi kan derfor beskrive tyngdekraften som en vektor. Og det vi gjør er da altså at vi bare putter en tyngdekraftvektor på eplet, og så lar vi den følge eplet ettersom eplet faller. Og eplet som faller har både hastighet og akselerasjon. Så i tillegg til denne tyngdekraftvektoren så kan vi også sette på en akselerasjonsvektor og en hastighetsvektor, som virker på akkurat samme punkt som tyngdekraftvektoren vår. Så i ett og samme objekt så kan vi ha flere forskjellige vektorer som virker på én gang, samtidig. For i den virkelige verden så kan jo flere ting foregå på én gang. Så poenget her nå er at disse vektorene jeg har puttet på eplet, de kan eksistere på eplet samtidig, og de har alle forskjellig enhet. Akselerasjon har en enhet, hastighet har en annen, og kraft nok en annen. Når vi nå skal beskrive disse vektorene i et koordinatsystem, da kan ikke vektoren være låst til koordinatsystemet sine enheter, sånn som det vanligvis er i matematikken. I vanlig matematikk så kan man som regel telle seg frem til x, y og z-komponentene til en vektor, bare ved å gå stegene vektoren spenner over langs x, y og z-retning. Det går fordi enheten til vektoren sammenfaller med enheten til koordinatsystemet. Men i fysikk så pleier ikke det å være mulig. For i fysikk så har vi som regel vektorer som har en helt annen enhet enn enhetene til koordinatsystemet. Så i fysikk så bruker vi koordinatsystemet vårt til å stadfeste hvor ting befinner seg i rommet. Og koordinatsystemet har derfor enheter som er knyttet til avstand. Og i det koordinatsystemet, altså koordinatsystemet med enheter knyttet til avstand, så plasserer vi vektorer som kan ha hvilken som helst enhet. Så vektorene skal beskrive ting som skjer i det fysiske rommet, og koordinatsystemet vårt skal beskrive hvor er det dette skjer, og i hvilken retning skjer det. Når vi skal dekomponere en vektor som har andre enheter enn koordinatsystemet vårt, da kan vi ikke lenger telle steg, men vi kan bruke en annen metode,
og den har jeg tenkt å vise nå ved å gå gjennom et eksempel på hvordan dette her helt typisk utarter seg. Så her kan vi se at jeg går over gulvet på NTNU. Jeg beveger meg i en retning med hastighet 3 km i timen. Denne hastigheten beskriver vi nå via en hastighetsvektor som vi lar virke i det punktet jeg befinner meg. Lengden på hastighetsvektoren blir da 3 km i timen, og vektoren peker i retningen jeg beveger meg. Og for å analysere den situasjonen her nå, så kan vi ta et stillbilde og sette opp et koordinatsystem. Da kan vi for eksempel plassere Origo her ved den røde puffen. Så lar vi dette her være positiv x-retning, og dette her være positiv y-retning. Vi kan da si at et steg langs x-aksen, det er lik 1 meter. For det er 1 meter på det bildet her. Og i dette øyeblikket her så befinner jeg meg da altså i punktet 1, 0,5. Så jeg befinner meg altså 1 meter i x-retning og 0,5 meter i y-retning fra Origo. Hastighetsvektoren er nå altså plassert i det punktet. Nå trenger vi å finne ut av hvilken retning det er relativt x- eller y-retningen vår, og til det så kan vi bruke en god gammeldags graderskive. Vi kan sette graderskiva her sånn, og måle vinkelen. Da ser vi at vinkelen er ca. 40 grader. Så nå har vi en vektor hvis lengde sier noe om hvor raskt jeg beveger meg, og hvis retning er gitt av vinkelen relativt til koordinataksen vår. Så hvis vi ser på det her nå, så ser vi at lengden til vektoren utgjør hypotenusen til en rettvinklet trekant, der katetene gir x- og y-komponenten til vektoren i dette koordinatsystemet. Vi vet lengden til vektoren, det er farten jeg beveger meg i, 3 km i timen, så vi har altså hypotenusen, og vi vet nå også vinkelen vektoren spenner mot en av koordinataksene. Og kosinus til den vinkelen her, den er gitt av hosliggende katet delt på hypotenusen. Så det katetet her delt på hypotenusen. Og det betyr at det er lik x-komponenten til vektoren delt på lengden til vektoren. Nå er vi ute etter x-komponenten, så da kan vi flytte hypotenusen, altså lengden til vektoren, over på den andre siden av er liktegnet. Og da står vi igjen med at x-komponenten til vektoren, det er lik lengden til vektoren gange kosinus teta. Så vektoren vår får en x-komponent, lengden til vektoren kosinus teta x-hatt. Sinus til denne vinkelen her er gitt av motstående katet delt på hypotenusen. Det er altså y-komponenten til vektoren delt på lengden til vektoren. Nå er vi ute etter y-komponenten til vektoren, derfor så kan vi flytte hypotenusen, altså lengden til vektoren, over på andre siden av liktegnet. Da får vi at y-komponenten til vektoren er lik lengden til vektoren ganger sinus teta. Da har vi dekomponert vektoren. Så x-komponenten til vektoren er lik lengden til vektoren ganger kosinus teta, og y-komponenten til vektoren er lik lengden til vektoren ganger sinus teta. Og nå kan vi bare fylle inn de tallene vi hadde for lengden til vektoren og teta. Så lengden til vektoren det er 3 km i timen, og teta målte vi til å være 40 grader. Så da får vi at vektoren i dette spesifikke koordinatsystemet er lik 3 km i timen, kosinus 40 grader, x-hatt, pluss 3 km i timen, sinus 40 grader, y-hatt. Og det er lik 2,3 km i timen, x-hatt, pluss 1,9 km i timen, y-hatt. Og da ser vi hvor flott det er at x-hatt og y-hatt ikke har enheter. De er enhetsvektorer og peker nemlig bare ut en retning, nemlig positiv x- og y-retning i dette koordinatsystemet. Og det var jo fint, for nå er det ikke noe problem at koordinatsystemet vårt har andre enheter enn vektoren. For vektoren trenger egentlig bare retningene for å bli beskrevet av koordinatsystemet. Akkurat sånn som her. Så dette her er den generelle måten vi dekomponerer vektor på i fysikk. Så i denne videoen her så har vi sett litt på hvordan vi bruker vektorer i fysikk. I fysikk bruker vi matematikk for å lage modeller av den virkelige verden. Det gjør at tallene og vektorene våre har enheter som tilsvarer det de er satt til å representere. Flere fenomener i den virkelige verden har størrelse og retning. De modellerer vi ved hjelp av vektorer. Da plasserer vi vektoren på stedet der den virker. Plasseringen til vektorer er derfor viktig i fysikk. Koordinatsystemene våre har som regel enheter tilsvarende avstand. De forteller oss hvor vektorene virker og i hvilken retning de virker. Ofte har vektorene en helt annen enhet enn koordinatsystemet vi har plassert dem i. Vi kan dekomponere vektorene ved å bruke de enhetsløse enhetsvektorene til koordinatsystemet.
En vektor med vinkel theta til x-aksen for x og y-komponenter, lengden til vektoren cosinus theta x-hatt pluss lengden til vektoren sinus theta y-hatt. Det har vi sett ved hjelp av et eksempel.